så gikk vi ned bort til det. Hvis det var sånn at varen var så livet at han gikk, så gikk vi ut i bukta, tok, gikk på tamp, og var ikke noe mer å gi etter. Så gikk vi i bukta, så det ble svær bukt. Da gikk vi tvers, så den, du dro med deg, så varen var i den ene enden av 1000 meter, og båten i den andre, ja. Og du fikk en bukt på 1000 meter. Da sakker han, da mistet han farta. Ja, det kan jeg skjønne. Da mistet han farta, da tok du den igjen, og så skjøyte du. På babors side på varen, ja. Inn til hjertet på venstre side. Og der skjøyte inn der. Hadde du kontrollører med og sånne, eller? Ja, det var kontrollører på hvert ene som koker i, men ikke om oljebåtene. Nei. Det var to kontrollører, men de var jo statsansatte. Ja. Så de hadde jo ikke betaling for... Alle andre hadde jo betalt av varen. Men var det noen konflikt i forhold til dem og... Nei, det tror jeg ikke. De visste hva de gjorde, at de tok en bukt på målebanen. Det kan man hende en gang imellom, eller ikke var at det skulle være 70 fot på en blåval. Mm. Og han var på 69, så gjorde en sånn bukt på målebanen, så det ble 70 da. Ja, ja, ja. Så det kan forekomme. Ja. Men det er ikke der. Hæ? Det er liksom ikke der det store... Nei, det var ikke der det var. Det var ikke det. Mm. Og den gangen var det sjeldent. Vi hadde to undermålinger under målet. Ja. På... Ja, vi hadde 260. Jeg tror vi hadde 60 blåvål, ja. Og så to undermålinger da, 58 fikk vi betalt for. Ja, det er jo ingenting i det store systemet. Nei, ja. Det er jo kjempeflott. Ja da. Storm Larsen var jo en av de beste, kan jeg si, i Tordal. Ja. Han begynte jo veldig tidlig. Han begynte jo bare som unge karen. Jeg har jo en 25-års beretning sånn, det var 1904 til... Ja, det var 1929. Han er, jeg kan tenke meg, han var noen og 20 år, 27-28 år, ja. Da skjøyt Storm Larsen, ja. Før krigen, og han skytte. Var tidlig ute? Veldig tidlig ute. Mm. Veldig tidlig ute. Det var jo det, de var jo veldig tidlig ute. Du kan jo ta han der Freber Hansen, som du sa. Han Karl Anton. Hansen, Freber, han var jo med i Rasmussen greier, og han var erfaren selfanger og valfanger, 19 år. Ja, ikke sant. Og så kunne du bli erfaren når du var 19 år i dag da? Nei, ikke sant, det er jo... Det er utenkelig. Rart. Ja, men det er jo utenkelig. Ja, det er utenkelig. Det er jo det. Ja. Så... Neida, men det er jo, som vi snakker om, å være ung og sånn, men de var vel litt annerledes unge den tida der? Det var klart de var. Det var jo begynt jo, du vet at alle gutter som er født på min side, de var jo vise gutter før de var ferdig med folkeskolen. Han var da, eller ikke med aviser. Hørte ingen som gikk hjemme når de var... 14 år, 13-14 år. Nei, det var vel ikke noe uføretrygg på de guttene der, sånn som det er i dag? Langt ifra da var det, det var å komme i arbeid, det. Ja. Og det var det de dro av gårde sånn, når det var 15 år, så fort du var ferdig med folkeskolen, du var ferdig med folkeskolen 14 år. Og da måtte du være 15 år og dro om høsten, og jeg vet jo om broren til Erik Kristiansen for eksempel, Olav, han fikk gjort på dopsattesten sin, så at han var ett år eldre enn det han egentlig var. Og det var han som gikk igjen? Han forfalsket dopsattesten. Å du. Med ett år. Ja vel. Og det tenker jeg han ikke var alene om. Og fikk der også, faren var jo sturt, så var ute. Og så truet han vel, mora si, jeg har jo ikke bekreftet, kan jo ikke bekrefte det. Og skrive ut at han fikk lov å reise ut.
Og du måtte ha tillatelse til å være, vet du. Og dro ut, da var han 14 år. Da dro Olaf av gårde på som messegutt. Og det kan du se på gamle bilder, og det er jo, det har ikke skjeggvekst. Nei, de har ikke det, vet du. Nei, da. Så jeg var jo gammel, det er første gang jeg dro. Jeg var jo 16 år, jeg. Så jeg var jo gammel, men på hvalfangst var det 17, han ble 18. For nå har alltid det min løpt fra meg, alt jeg har her i en skipsekk. Så min venn, jeg skulle ha hørt på deg, nå har snart tid det min løpt vekk. Jeg begynte som en dekkskutt og har seilt på alle hav. Har lengtet etter noen som jeg kunne holde av. For nå har alltid det min løpt fra meg, alt jeg har her i en skipsekk. Så min venn, jeg skulle ha hørt på deg, nå har snart tid det min løpt vekk. Det var livets harde skole som jeg lærte der ombord. Jeg var nesten aldri hjemme hos min kjære far og mor. For nå har alltid det min løpt fra meg, alt jeg har her i en skipsekk. Så min venn, jeg skulle ha hørt på deg, nå har snart tid det min løpt vekk. Jeg har vært i mange byer og har sett så mange land. Det har aldri vært noe manko på kvinnfolk, vin og sang. For nå har alltid det min løpt fra meg, alt jeg har her i en skipsekk. Så min venn, jeg skulle ha hørt på deg, nå er snart livet min løpt vekk. Nå har jeg kommet hjem igjen og er blitt en gammel mann. Men lengsten etter havet er mitt aller største savn. For nå har alltid det min løpt fra meg, alt jeg har her i en skipsekk. Så min venn, jeg skulle ha hørt på deg, nå er snart livet min løpt vekk. For nå har alltid det min løpt fra meg, alt jeg har her i en skipsekk. Så min venn, jeg skulle ha hørt på deg, nå er snart livet min løpt vekk. Det var jo 15-åringer som gikk ut hver av skolen hvert år, og de kom ikke ut. De raset ut, det var jo om å gjøre at nå er det å komme av gårde. Ja, ja, ja. Så det er helt sikkert, ja. Ja. Men på nedoverturene da? Ja, da var det jo, da var det å gjøre klart det. Ja. Da hadde du fått ombord vareplan. Mm. Ikke minst, det der dekket var jo Oregon Pine, det var jo fint, det var jo olje inn og flott. Mm. Og du kunne ikke gå på dem og dra en val opp på det. Nei. Og da var det å legge vareplan. Ja. Og den vareplan, det var nok til 3,5-etasjes bygninger. Ja, det er utrolig godt. Ja. Og du da kunne si da at de fra samfunnet gikk til 8 kokerier, 8 ekspedisjoner. Og hvert kokeri skulle ha 3,5-etasjes bord, bare til dekke over dekket. Nei. Og du fikk leveranse fra en sånn. Og han der Hasos, som eide Hasos-saga, som begynte. Audun Tjomstad skulle intervjue han. Og om hvalfangst, det er på Finn. Og da spør Audun Tjomstad, hva har hvalfangsten betydd for Hasos-saga? Det var alt han fikk sagt, og fra den andre svarte alt. Ikke sant. Det er ikke mer å snakke om det. Nei. Det var hvalfangsten som hadde dratt den opp. Mm. Og det var ikke bare han. Nei, ikke sant. Det var jo alle de butikkene, Geabø, alle de der. Mm. De kom i haugvis med varer. Ja. De bare leverte lister fra i fjor. Om det var brukt opp for det i fjor, det tror jeg ikke det var i hele tatt. Bare grønnsaker, bare ja, poteter. Ja, det var jo bønnene som leverte. Bønnene rundt her. Mm. Ikke sant? Det var fenomenalt. Mm. Så kom det jo nedover, altså, måtte jo bunkre litt. Ja, da, det bunkret. Det ene og det andre. Ja, da, det bunkret. Først var det jo lastet her. Det tok jo, de begynte jo å laste for sesongen. Kanskje august, med harpuner, bare det. Et år så leverte jo Cornelius Mekaniske, det var det meste, 15 000 harpuner. Det er ufattelig. Ut fra Sandefjord. Det er jo helt utrolig. Ja, og det der, da var jo arbeid for de som sto, de laget jo for han. Selvfølgelig var jo drevinker, men det var jo ikke noe automatikk. Nei. Så de sto der, og fakta de hadde en teknikk på det her som var bare livsfarlig. Da hadde jeg ikke fått loft i hele tatt. Nei. Nei.
Men det var ikke noe av det smidt også da? Jo, det var jo, smidt, men du måtte jo liksom forarbeides da. Og få på klørene. Ja, ikke minst. Og få på klørene. Og granater var jo 3 ganger 15.000. Og det var jo et støperjobb på Moveng. Og det ble produsert her nede også? Alle de der granatene ble jo der. Ja, men. Corneliusen, det står CMV på dem. Mm. Men de er ikke CMV, han bare gjorde arbeid og forarbeid og gjenga opp i gjenger og sånt noe greier. Ja vel. De forarbeidet gjorde jo støperiene. Og så var det Corneliusen Beck som laget gjengene i for å få skru det her til harpun. Nettopp. Så det var... Men det, du nevnte Mo-jordet, eller Mo... Moveien, ja. I den gamle Moveien, det svinget akkurat opp i svingen, jeg vet det akkurat, for jeg ser det for meg, ligger på en liten høyde. Så der, du har lunden, ja. Akkurat ut på tuppen, der ved lunden der. Der ved den brua her nå, overgangsbrua, ja. Rett opp på høyre der, der lå støperiet. Ja, hvem er det som hadde det, kan du huske det? Ja, det var han, det er et legat, sa han. Han var vel ungkar, han. Og Fasing var det han hette, da. Hadde, det var ikke Arne Andresen, nei, men det var noe sånt navn, noe av det, holdt jeg på å si. Nettopp? Mathisen. Nei, jeg har glemt det. Ja. Jeg må bare si jeg har glemt det. Mm. Men det var jo, vi har jo skaftefabrikken oppe på Stålerød. Hvor, som er intakt en dag. Men da, da har vi jo kommet nedover da, men... Ja, vi var jo innom båtene, de gikk jo herifra til Dakar. Ja. På bunkeret der, men du vet, en skvett bunker der til å komme ned til Cape Town, det var 4-5 timer bare. Så det var innom Dakar, og så med Odd 12, der var vi innom, der gikk vi til Rio, husker jeg. Mm. Og den første gangen, da var det i Dakar, og vi gikk da videre over og så ned til, og hvis det ikke gikk i samme koka da, for koka, bunkers, den gikk jo da, men den gikk jo over til Aruba, Curaçao, ikke sant? Bare for da fikk de jo billigere der, fikk bunkersen billigere, og så fikk de lengre tur, bare for å legge opp planen. Vareplanen, det skulle legges opp i ganger overalt, i salonger og messer og ja. Alt skulle gjøres. Og den redskapen skulle jo, de harpunene som skulle ombord i valbåtene, de skulle jo være reine, så de pusset jo de reine. Ja. Og så var det en masse med spleising og rumpevar og diverse saker og ting. Det var mye som skulle gjøres på turene. Ja, de skulle vel lage, de lavet jo tarverk selv også. Ja, det var bare sånn kastliner og sånt. Ja. Ellers så var det liner som kom fra repebanen. Det kom i svære kveiler på 60 faner, 120 meter. Mm. Så det, og det var jo 2 binger ombord i hver valbåt, så valbåtene gikk fra Sandfjord. Så fikk de da, hvis ikke de ble med koka da, bare fra, ble de med koka, så fikk de jo da ved første bunkering, da bunkret det, valbåtene ifra koka. Og da fikk de da utstyr. Var du ned på Aruba da? Var du... Ja da, Aruba har vært der. Aruba har vært der også. Hvor lang tid tok bunkringa der da? Nei, det tok vel en par dager kanskje. Så var det... Ja, så guttene var jo i land da. Ja. En sånn lite. Men det var jo koka. Den fylte jo full opp, og da gikk den da over, og så over til Cape Town. Ja. Jeg husker vi gikk med, det måtte være, ja, på, det var på treeren. Da gikk Harvester foran oss, og den hadde jo fly. Og, ja, så du boker, ja. Nullt der. Og der, den hadde fly, da hadde det flyet dette inn i. Og da stoppet vi opp, vi skulle ha film om kvelden, for det var det på koka. Da laget de opp, da var jo idrettsstevne, da de gjorde så fort vareplanen var i orden, det var lagt på plass, og det begynte å lukte godt, og varmen kom, og så var det idrettsstevne. Og da var jo så å si alle med, var mange som var med i hvert fall. Mer enn 50% var i hvert fall å dra tau og sekkeløp og alt mulig sånt nå. Og så var det det vi var linjede opp.
Du måtte døpes. Ikke sant. Du kom jo over Linna, da var jo Neptun. Og da var det svært badekar. Og jøss, her ble de hivet oppi der, så var det jagu. Så det var jo en sånne ting. Er du hatt opp i badekaret da? Nei, det var bare vann, men det var før det når det liksom var doktorgreier da. Det var liksom, du måtte undersøke om du var freske først og greier. Og det var jo pepper, sauser og greier som du måtte ta og spise og innsmørte med kjære og eller sylinderolje da. Ja, ok. Også litt fjær, så det så jo ikke ut, det klistret seg på. Også på huet skulle de sitte på en planke da, vet du. Og for hver mann som ble hivet ned i de greiene der, så ble det jo mer og mer. Det kunne jo være 100 mann det. Ja, så, det som, ja, det var jo mange mann. Så det var jo 250 til, ja, 300 mann man bor i hver kultur. Så det var jo veldig stas, det og gøy det da. Ja. Så var det skytestevner da, så å si hver eneste kveld, så hadde du skytinger med luftgevær. Ja, det er velferdskvelder. Og så var det film da, den var svært lærerikt. Og det var når vi gikk, det tok jo ikke, men fra det begynte å bli varmt til det begynte å bli kaldt igjen, det tok jo, skal vi si, ja, en ukes tid da, og hva er det? Og da var det da om å kjøre film da. Og da satt alle sammen, dro med seg en stol og satt på dekk og et svært lærrett. På, ja, 3x3. Så svært lærrett, og da var det filmer. Det var jo veldig stas. Ja, visst. Neida, da var det. Noen var veldig flinke til å få det til, og på Kosmos 3 var det veldig bra. Det var ikke det på Torshøvdi også. Mm. Var, nå var jeg på Koka bare to sesonger på Torshøvdi da. Ja. Så, på Valbot, der var det jo ikke noe. Der var det å sitte her på luka der. Ja, ok. Og det var jo veldig varmt forut, så det var jo... Og der var jo solseil. Mm. Solseils på fordekket. Du skulle jo være solseil over der hvor du bodde folk. Mm. Det var jo ikke noe som T-condition. Nei, det var nok ikke det da. Nei, nei, nei. Det var en svært hut ut ventilen, det, hvis du hadde heldig å ha ventil ut, ut mot havet. Mm. Da hadde du en svær blekkereis som så ut, så ut som en svært piggsvinn som kom kjøret. Ja. I hver eneste lugar. Ja. Vifter og sånt, det fanns jo ikke. Også fire mann i lugaren, kanskje flere. Seks var vel for messeguttene, seks. Ja. Det var de som hadde pingvinleieren, som de kalte det. Men det var på hammeren der, det var vel 10 gutter inn igjen. Ja, da, opp til hvert fall, du kunne jo skjære lufta. Ikke sant, det var liv og røre inn i det. Ja, visst. Det var helt sikkert. Det var da det. Men det var veldig en tropen over der, sånn at en eller annen kunne spille særlig trekspill. Ja. Vi hadde en fra Lardal som spillet trekspill, og han spillet hver kveld, var det ute på dekket. Først var det da vi la i den der stabelen med materialer da, satt vi på den. Og noen gikk frem og tilbake hele tiden gikk og la seg om kvelden. Og det var jo plenty av mat. Ja. Yes, det var god mat bestandig. Ja. Ferske brød hver dag. Ja, havna. Det var jo bakeri ombord. Så det var ikke noe farlig med. Nei. Nei, jeg kan ikke si, jeg er eneste kan si at, du vet at når det begynte å bli høsten, mars, april, og høna hadde plundret og lagt egg i september, oktober, da var ikke mye gode egg, altså. Nei, det... De var grønne innvendes. Ja, så det, det var, men det var på høsten, det. Ja. Og rett før vi gikk hjem.